God morgen og velkommen til nok en time i praktisk programmering. Stig på. Vi akkurat på vei til å begynne. I går så satt jeg på kontoret mitt og drakk te hele dagen. Og så kom jeg hjem og lå på sofaen til klokka var 11, og så lå jeg og sov til klokka var 7. Og jeg vurderte å avlyse hele greia. Men jeg nå her, så vi kjører en time forelesning. Noe mer klarer jeg ikke. Og så tar jeg en times pause. Så kommer jeg ned i labben og er tilgjengelig en time der. Og så er det on your own. Men det er jo litt fint når dere er samlet, så får dere sikkert anledning til å hjelpe hverandre. Så vi prøver å kjøre en time. Jeg klarer sikkert helt greit det, altså. Men jeg er ikke i form til så mye mer. Så i dag skal vi prate om tre ting. En stor ting. Vi skal prate om exceptions. Dere husker at forrige gang vi pratet om det, så sa vi bare at det var på en måte feilmeldingen fra Python, og vi måtte skjønne hva det betydde. Name error, value error, indentation error. Men det vi skal lære nå, og som noen har plukket opp allerede, har jeg sett, det er at vi kan gjøre det som man i mange andre språk kaller å fange feilene. Så det skjer en feil i koden vår, og så fanger vi den opp, og så gjør vi noe fornuftig. Og det jeg liker, jeg vet ikke om det her er noe som alle programmerer tenker på, men det er to måter å programmere på. Den ene måten er å være, når det gjelder feil da, den ene måten å være proaktiv, i betydning at du sjekker alle mulige betingelser på forhånd, og så gjør du det du skal gjøre. Og da er filer et veldig godt eksempel. Du sjekker først finnes filen, er den skrivbar, og så åpner du den for å være skrivbar. Da har du sjekket to ting på forhånd. Alternativet er at du prøver å åpne filen som skrivbar, og så får du en feilmelding, og så fanger du den feilen, og sier fra til han som bruker programmet ditt, hva som gikk gærent. Filen var ikke skrivbar, filen kunne ikke åpnes, whatever. To forskjellige filosofier. Dere må kunne begge to. Stig på, stig på. Og det her konseptet som jeg nå har omtalt som try og catch, da, for dette heter det i en del andre språk, det heter try og accept på pythonsk. Så vi skal vise med kode, altså bare slapp av. Men du har altså det du skal prøve å gjøre, det skjer inne i en try-blokk. Og så fanger du tingene i accept-blokker nedover. Da kan du fange forskjellige typer feil, ikke sant, nedover. Og det der er utrolig effektivt. For det vi vil unngå er selvfølgelig at programmet bare krasjer. Og så får de opp brukeren en kryptisk feilmelding som ikke de skjønner noe av. Vi vil fange feilen, så det kommer en snill feilmelding i alle fall. Med vanlige ord. Så det er det ene vi skal innom. Det andre vi skal innom, det er GUI til Python. Altså hvordan får vi opp et grafisk grensesnitt. Det er mulig at vi tar en bitteliten oblig på det. Kan tenkes at det blir for mye arbeid å sette seg inn i. Å sette seg inn i sånne rammeverk, det er ofte mye arbeid. Men jeg skal bare, altså det standardrammeverket er TK, og det finner du også for Perl og for en del andre, men det finnes QT, det finnes VX-widgets, som jeg har brukt mye tidligere når jeg skrev C++, og det finnes flere andre. Men standarden er det som heter TK, eller TK-inter. Så i dag skal vi bare vise dere Hello World, og se om det funker. Og så skal vi peke til dokumentasjonen hvor de forskjellige rammeverkene er listet, sånn som dere vet at de finnes. Qt er forresten det norske rammeverket som ble utviklet av Trolltech for mobiltelefoner opprinnelig, og som har slått an fordi at det funker over alle plattformer. Og det siste vi skal gjøre, det er et eksempel med JSON, eller JavaScript serialisert object notation. Bare for å vise det, for jeg har vel sikkert sagt en sånn her, ja, eller så kan dere bare bruke JSON og lagre det. Ja, det, men så kan vi se hvordan det ser ut da. Og et eksempel eller anvendelsen der, det er typisk den oppgave som dere hadde med familietre, hvor dere har en tekstfil i et litt sånn knotete format. Dere har parset det, og så kan dere lagre det i JSON, sånn så det er veldig effektivt å lese det inn neste gang. Det er ideen. Så det må vi prøve å få til. Ja, det er det egentlig bare å sette i gang da.
Sånn, og så skal vi ta... Non-existing punktum tekst, for eksempel. En fil som ikke finnes. Hvis vi bare sier open file name, så skal vi vel få en feilmelding på det der. Vi får prøve da. Vi må i hvert fall ha noe som gir oss en feilmelding. Og da fikk vi, og det er det som er et poeng da, det er at når vi skal fange feil, så er det mange forskjellige feiltyper, og vi kan fange de mer eller mindre eksplisitt. Skal vi se, vi skal ha opp dokumentasjonen i tillegg. Skal vi se om vi har det her inne. En hel haug med exceptions nedover som vi kan fange. Og ofte så oppdager vi det mest ved at vi får feilmeldinger, mens andre ganger så blir vi så vant til det her at vi slår opp her og finner ut hva vi har lyst til å fange. Så er det jo sånn at de her feilmeldingene, de er alle sammen, har det som basisklasse. Eller foreldreklasse, exception. Så hvis vi vil fange bare fange, så kan vi gjøre det ved å fange den. Men da vet vi ikke så mye om det da, hva vi har fanget. Men vi kan jo prøve med å fange først da, så da... Det vi prøver å gjøre, som vi er usikre på om går bra, det putter vi inn i try. Exception, print, og hvis vi bare skal gi en vennlig feilmelding, så kan vi bare skrive en melding da. Dette gikk galt. Så prøver vi å kjøre det der, og så er målet at vi skal få opp den i stedet for. Det her ser ikke ut som så stor forskjell for oss. Bortsett fra at de fire linjene her, hvis tante eller onkel får den i ansiktet, så skjønner de ingenting. Dette gikk galt. Da skjønner de i hvert fall at her er det noe. Men vi må gjerne hjelpe de litt mer. Men forskjellen på det her er jo ikke så stor for brukeren. De fikk ikke gjort det de skulle allikevel. Men i programmet vårt, så får vi da faktisk en sjanse til å fortsette. Når vi har fanget den feilmeldingen her, så kan vi gå videre og enten prøve et annet filnavn, eller spørre om filnavnet på nytt. Det filnavnet du oppga var til en fil som ikke finnes, skrev du feil. Så i stedet for at programmet går og krasjer, og bare avbryter, så kan vi fortsette. Så det er kanskje det viktigste, at når vi fanger det, så er vi i stand til å gjøre noe med det. Så hva var det du skulle fange? Jo, det var den der. Nå skal dere lære noe annet viktig også, at vi kan fange mange forskjellige. Så du kan ha mange except nedover her. Så hvis du får den der file not found error, så kan vi jo, i stedet for å skrive bare at det gikk galt, så kan vi skrive filen finnes ikke. File name. Skal vi prøve det da? Nå begynner det å bli bra. Veldig, veldig fint. Nå må vi skjønne hva som har skjedd. Vi prøver fortsatt bare en ting her oppe. Og så er det to ting vi fanger opp.
Det ene file not found, og det andre en generell exception som kan være hva som helst. Og siden det var en file not found error, så det den som slår inn, ikke den neste. Så den slår inn på den av de som kommer. Så lurer jeg på om vi så heldige at vi kan få litt hjelp da. Her ble det masse rart nedover. Vi kan se, try something, finally, accept. Ja. Det var den her jeg var ute etter. Her har vi den accept expression som vi holder på med. Og så har vi as identifier. Skal vi prøve den? As r. Ja, vi gjør det sånn. Så nå prøver vi å skrive ut feilmeldingen, som sannsynligvis den stygge, fæle dyr igjen. Vi må bare se nå. Ja, litt bedre. Vi ser vi får den på engelsk, og så får vi feilkoden. Det forresten en veldig fin repetisjon. Vi husker det, at positive tall betyr at noe har gått til gått gærent. Så den feilkoden akkurat her, det 2. Jeg lurer på om vi kan... Er det noen som husker i farta om vi klarer kjapt å lage en fil som ikke er skrivbar i Windows med å høyreklikke og legge properties på den? Skal vi prøve det? Vi prøver. Sånn. Og så properties. Read only. Flytter vi på den. Greit. Og så går vi her oppe. Og så sier vi mode er lik W. Enig? Dere må ikke unne det her nå. Det dere som gjør det mest. Jeg gjør det bare en gang i uka. Det jeg prøver å få til en annen feilmelding. Ikke sant? For nå finnes filer. Nå har jeg lagd den der non-existing.txt. Så prøver jeg å lese den som skrivbar, men vi har hooket av read only. Så hvis Windows gjør som en skal, så skal det her gå gærent. Yes! Det gikk gærent. Men vi havna noen gang på den feilmeldingen som ikke så fin. Så det var ikke den der. Så skal vi gjøre forsøk på å finne feilmeldingen som en exception først, og så kan vi heller se etterpå. Så her har vi alle listene våre med exceptions nedover. Masse. Så det ikke writable? Nei. Ikke noe med write i det hele tatt. IO error. Nei. Da gjør vi det på andre måten. Og da kan vi kommentere ut den hvis vi har lyst. Da tar vi ut den som fanger alle exceptions, og da vil den feilmeldingen bare gå rett igjennom, og vi får den stygge feilmeldingen, og vi får vite fasiten og hva slags feilmelding eller exception som ble kastet. Ja, jo da, permission error, det gir mening det. Det litt mer generelt enn writable, sånn som jeg prøvde å lete etter. Men da vet du, så kan vi dytte inn den nyen her. Accept, permission error. Ja, skal vi ha med feilmeldingen? Nei. Dette gikk galt. Filen ikke skrivbar. Så tar vi den siste der og beholder den. Gikk galt av uforklarlig grunn. Og sånn kan vi nå holde på hele tiden, til vi har dekket alt det vi... Ja, kjempebra.
Det betyr at vi kan gi brukeren ganske mye tilbakemelding om hva som er gærent, selv om vi ikke har sjekket på forhånd. Så alternativet her er å sjekke først om fila finnes med funksjonen exists, og så sjekke rettighetene til fila om den er skrivbar. Og noen gang i forhold til eksamen, det går for det samme. Dere gjør det som dere har lyst til. Og try og accept, det er ikke del av læreboka, så det kommer ikke til å bli noe testing av det, men som programmerere så må dere vite om at det her finnes da. Og det brukes mye. Det gjør det. Noen ganger brukes det for mye. Hvis vi nå skal bruke den her oppe her til noe. Ok. Så nå har vi åpnet skrive fila skrivbar. Er ikke det bare write for å skrive noe inn på den? Vi prøver det. Yeah. Det der kommer til å gå gærent, ikke sant? Fordi at den filen er fortsatt ikke skrivbar. Men så skal jeg ta og fikse den for oss. Properties. Read only. Den må du spørre nå. Du må ikke sitte og mumle. Det er ingen spørsmål som er dumme. Ja, jeg hørte det så vidt. Men hvorfor skrev jeg file med H her? Jo, altså det her er et variabelnavn, ikke sant? Jeg kan velge akkurat hva jeg vil. Noen ganger så har jeg, altså i forrige oblig så kalte jeg det file pointer. Den variabelen som pekte til den filen vi hadde åpnet. Her er det andre programmeringsspråk som dukker opp, så her kaller jeg det file handle. Så det står for handle. Det er rett og slett for at jeg skal huske at det der er ikke fila, men det er noe som peker på fila. Så dette er min måte å gjøre det på, men hva dere skriver, det går for det samme. Det er bare et variabelnavn, så det kunne stått bare fil. Det hadde gått helt fint. Jeg er litt mer nøye på at hvis det er variabel som er et filnavn, for eksempel, så vil jeg veldig gjerne at det står file name, sånn som jeg husker det. Og når jeg da bruker den der, som peker til en fil jeg har åpnet, så må jeg påpeke det, sånn at jeg skjønner det, at ikke jeg blander sammen det med filnavnet i alle fall. For det er to forskjellige ting. Men det er et bra spørsmål, og det er viktig å få sånne ting repetert. Ok, vi prøver nå altså å åpne fila, og nå er den ikke read-only, så det skal gå bra, og så skal vi skrive til den. Og da skal det her alt sammen gå helt supert. Og vi kan katte den der, og da står det hello, eller hallo verden, inni den fila. Funket helt fint. Men tenk dere nå at etter at jeg åpnet fila, så endret han status. Det kom for eksempel en tulling. Nei, jeg skal ikke gjøre det eksempelet så avansert. Bare, hvis du ser på de to linjene her da, 4 og 5, så kan man se for seg at det er en feil i begge to av de. Potensielt. Og så driver vi her og fanger noen feilmeldinger. Hvis vi har lyst til å fange bare feilmeldingen i forhold til linje 4, eneste måten å være sikker på at det er det vi gjør, det er å ta den der vekk. Skjønner dere poenget mitt? At når du har mye kode her oppe i try, om du har 10 linjer der, så vet du ikke hvilken linje som var gæren. Du vet bare at en av de 10 linjene som var der oppe, gikk gærent. Og så fanger du de her nede med exception. For å unngå den situasjonen, så er det ofte, ikke alltid, men ofte sånn at i try, så har man bare den operasjonen som man forventer at kan gå gærent. Er dere med? Så ikke dytt masse inn i koden der oppe som kan gå gærent. For da vet du ikke hva som har faktisk gått gærent. For det eneste du fanger opp er hvilken exception som kommer, ikke hvilken linje som utløste det når du fanger det opp her nede. Så hvis du skal bruke den der filehandleren da, som jeg har kalt det akkurat det tilfellet her, så bør du gjøre det etterpå.
La oss ha det sånn. Ok, vi antar nå at dere er enige med meg at det er lurt å bare ha den der oppe alene, og at vi bruker den etterpå. Og så skal jeg gjøre fila mi. Ja, det går bra det. Og det her kommer til å fungere helt fint forresten. Bare kjøre det en gang til. Ja. Men det som er ulempen da, som jeg skulle frem til, det er at nå henger ikke det her ihop da. Den linja her, den kjører selv om den her feiler. Skal vi illustrere det? Skal vi gjøre fila ikke skrivbar igjen? Sånn. La vi se på koden. Ok, vi kjører nedover her, prøver å åpne den som skrivbar. Vi får feilmelding, fordi at nå er den read-only. Vi skriver ut fila ikke skrivbar. Og så kommer du til linje 13, som den prøver å kjøre allikevel. Det er jo idioti. Men jeg sa jo til dere at dere får ikke lov til å bruke den der oppe. For hadde den brukt der oppe, så hadde det funket. Først så skal vi vise at det krasjer, da, og så skal vi... Da får du rett og slett name error, den er ikke defined. Og det er jo litt artig feilmelding. Og det er rett og slett for at den linja der oppe, den linje 4, ble ikke fullført. Så den ble ikke engang definert. Nei, da skal dere lære den neste tingen. Else. Og da må dere huske at den else'en der, den matcher try. Så hvis den der er vellykka, så fortsetter du her nede. Eller egentlig så er kanskje lettere å skjønne det som at else matcher exception her oppe. Så enten så er det masse feil, eller så fortsetter du. Du prøver et eller annet, fanger masse feil, og hvis ingen feil slår inn, så er det vellykka, og da kan du fortsette å kjøre koden din. Og det er den, hvis jeg husker å lagre. Det er den rette måten å gjøre det på. Nå var fortsatt fila ikke skrivbar, da, så vi kommer ikke lenger enn det. Men ja, nå har dere sett en del ting, og så har vi en siste ting som dere av og til kan se. Finally. Helt til slutt. Vi ser om vi får den til å kjøre også. Ja, vi ser om vi får en konflikt med else. Jeg må bare prøve der. Ja, greit. Beklager. Finally kommer selvfølgelig helt til slutt. Så hvis vi ser på koden vår nå, så ble feilmeldingen fanget opp, og så ble den der helt til slutt kjørt. Og så skal jeg prøve å fjerne feilmeldingen ved å gjøre fila skrivbar. Og så skal dere følge med om den der helt til slutt kommer. Så helt til slutt kommer uansett. Dette gir oss en del fleksibilitet da. Så for å oppsummere try og accept, så prøver vi altså å gjøre et eller annet som vi vet at kan gå gærent. Og så vet vi at det kan gå gærent på forskjellig vis, og vi prøver å fange de så spesifikt som mulig. Så her har vi file not found og permission error og så alt mulig annet. Hva nå det skulle være i det tilfellet her, det vet jeg ikke, men man kan tenke seg at filsystemet ikke fungerer, eller gudene vet, feil på operativsystemnivå, eller... Man prøver altså et eller annet, fanger en del feil. Hvis det ikke gikk gærent, så bruker man det. Og til slutt, helt til slutt, så kan man alltid gjøre et eller annet. For eksempel rydde opp. Hvis det er noe å rydde opp. Tenk deg at du lager noe rot her oppe i try, oppretter noen midlertidige filer eller noe sånt, så kan du rydde opp her nede uansett. Så du har altså en kodeblokk som uansett hva som skjer, så blir den kjørt der nede. Samme om det var vellykka eller ei da. Men hvis du er en exception som ikke er fanget, så krasjer koden din. Så det må du alltid prøve å få til.
Ok. Vi skal gjøre en ting til med det her. Dere ser alltid litt sånn spørrende ut når jeg introduserer nye ting, men... Nei, jeg tror egentlig dere skjønner det, at vi... Try betyr å prøve. Vi prøver et eller annet, og så skjer det noe gærent, og så bruker vi accept-nøkkelordet til å fange opp de feilene nedover. Og da ser dere at den der as... Og den R der, den kunne du kalt... Selvfølgelig my error, hvis du ville. Og brukt my error der. Det er rett og slett feilmeldinger som kommer fra det underliggende systemet, som da alltid er på nesten alltid er på engelsk, og som ikke er så vennlig å vise til folk. Og den kan du bruke overalt. Så vi kunne ha tatt den lenger ned, nå hadde vi den bare akkurat her. Hva hvis vi skriver en funksjon selv da? Har vi noe nytte av det her da? Vi kan gjøre det motsatte. Vi kan få koden vår til å lage en exception. Og grunnen til det er at vi kan ha noe kode. La oss si at du lager en kode da, som skal lese eller skrive fra fil eller et eller annet. Og så vil du på en måte si fra til de som bruker funksjonen at det her var ikke vellykka. Vi klarte ikke å skrive til fil. Da kan koden din lage den feilmeldingen, sånn som de som bruker funksjonen din, deg selv eller andre, kan fange den feilmeldingen for å lage mer robust kode. Så function create hello world, file name, og så sånn, og så skal vi sleipe at vi låner den linja der. Ja. Den her funksjonen er veldig... ja, hva skal jeg si? Den er et dårlig eksempel fordi at den vil... faktisk lage exception av seg selv, for at open gjør det. Sånn som de linjene vi hadde her nede, så vil open faktisk da skape feilmeldinger. Men vi kan skal vi se. Nå vi tar den der. Sånn. Og så kommer da det som er det morsomme. Skal vi se om vi får det til da. Nå skal jeg forklare etterpå. Der, skal vi se, sånn. Og vi bytter til 2 da. Og så tar vi... Bare hold ut et lite øyeblikk til, så skal jeg forklare hva som er målet, og hva som... hvis vi får det til da, hva som har skjedd. Først må vi kjøre en gang, bare for å se om den er i nærheten av å være kjørbar. Ok. Else pass da, i stedet for sånn. Helt til slutt. Og skal vi se. Da har vi den. Vi burde ha fått inn... Nei! Det var derfor, ja. Unnskyld. Sånn. Det er heller å gjøre sånn, da. Jeg skal forklare etterpå. Utrolig irriterende. Så tar vi heller sånn, da. Kaller vi en read.
sikkert noen som har skjønt hva jeg prøver å få til etter hvert. Nå da. Ja. Se her da, der er den jo. Vi opprettet den i sted, vi. Sånn. Sånn. Det er ikke rart den ikke feilet da. Ok. La oss først se hva som står her da, og så skal vi prøve å forklare hva som har skjedd. Først så står det «Dette gikk galt», «Filen finnes ikke», og så står det «Filen finnes ikke», og så står det helt til slutt. Det jeg er ute etter er «Hvor kom den derfra?». Og da går det an å søke her. Og da ser dere at den er «Kommer derfra, gitt?». Og så den feilmeldingen der er den som kommer dit, og som blir skrevet ut der. Altså, dette gikk galt, filen finnes ikke, og så kommer feilmeldingen der. Ok, hva er det vi har gjort da? Jo, vi har brukt nøkkelordet «race» for å skape vår egen feilmelding. Vi har fanget, i funksjonen den her, så har vi fanget den vanlige «file not found error», og så har vi tatt den og spilt den av på nytt, men med en spesialtilpasset feilmelding på norsk. Hvis vi kommenterer ut alt det der, vi kan håpe at vi får lov til det uten å ha feil med alle exceptions-greiene, nei, alle indentation-feilmeldingene, så får vi den feilmeldingen. Det er standardfeilmeldingen fra Python med feilkoden og en engelsk beskrivelse. Det jeg har gjort nå er selvfølgelig en minimal ting, men jeg har fanget den feilen. Og så skriver jeg ut den samme exception med en annen melding. Og det her kan vi da gjøre hvis vi har lyst til å spesialtilpasse feilmeldingene som funksjonene våre lager. Og ofte så er det sånn at vi vil gjøre det på denne måten, at vi ser at det er en feilmelding som kommer fra systemet som vi har lyst til å tilpasse. Men jeg skal ta et eksempel til, som kanskje dere liker bedre. Husker dere My Library, så hadde jeg denne User Choice Int. Nå skal jeg lage en kopi av den. Og i stedet for å ha, hvis dere sammenligner de funksjonene her nå, skal vi se. Sånn. Den her første funksjonen som vi hadde fra tidligere, det var den som spurte på nytt og på nytt og på nytt, og så sjekket vi om det var et heltall. Så det var da lot vi funksjonen ta ansvaret for å spørre på nytt og på nytt og på nytt. Og det er en veldig praktisk ting. Men hvis vi har lyst til å bare ha en funksjon som prøver å lese inn et heltall, og så avslutter, skal vi se, så er den riktige tingen her, og si at noe er feil, og den vanlige feilen er value error, mener jeg. Det kan vi sjekke. Skal vi se. Value. Der har vi den. Der er den vanlige. Vanlige feilen, for når det er en feil verdi. Feil input må være hel. Den funksjonen her er jo ikke så nyttig, men poenget med den er at hvis noen bruker den til å lese inn et heltall, og brukeren ikke skriver et heltall, så
lager vi en exception som de kan fange senere. Ja. Så sånn kan de bruke det. Så hvis noen hadde brukt den funksjonen her, så kunne de brukt try og accept til å fange det med. Så jeg skal la den ligge der. Eller så kan du bruke det til å bruke try og accept til å endre feilmeldingen som er sendt. Hva skal vi si? Nei da, dere ser så spørrende ut, noen av dere. Prøv å huske det her da. Fra 10 til 15 der. Prøv å huske det. Med bare try. Gjør et eller annet, og så fang opp en eller annen feilmelding. Du kan ha ingen av dem hvis du vil. Nei. Nei. Hvis du har lyst til at programmet ditt skal silently ignorere feilen, så... Nei, poenget mitt er bare at inni en sånn exception kan du gjøre akkurat... Når du har fanget en exception, kan du gjøre akkurat hva du vil. Men du må gjøre noe som er nyttig for brukeren, da, tenker jeg. Så i det tilfellet her, så er jo myerror unødvendig. I det hele tatt. Det var bare et eksempel på at... at du kan vite mer, men egentlig så er det jo sånn du ville brukt det. Det er mer enn nyttig nok. Ja, for å få norsk og litt bedre beskrivende feilmelding. La oss si at vi... Skal vi se. Vekk med den der. Vekk med den. Gå tilbake til den her... vi hadde her. Ja. Kan godt ta den der nede. Det gjør ikke noe. Det står pass der. Den her feilmeldingen der er ikke spesielt vennlig for en norsk bruker. Feilkode 2, og så en engelsk tekst som av og til er kryptisk. Nei, det er ikke snilt i det hele tatt. Derfor så bytter vi den ut med vår egen. Så derfor så bruker vi ikke den feilmeldingen der. Det som vi kunne gjort med den feilmeldingen der, det er å logge den. Jeg lurer på om det er sånn. Jeg husker ikke i farta akkurat nå. Men det er en loggefunksjon i Python som gjør at du kan logge feilmeldingene på feilmeldingsloggen. For den her meldingen her er kjempefin for programmerere. Alle programmerere vet hva det betyr. Alle kan engelsk. Du kan gi det til en programmerer i India og han vil skjønne hva det er. Mens den feilmeldingen der, den er for brukerne dine. Så det er nytte av begge to, men til forskjellige ting. Ok. Greit. Mer enn nok om det her, som vanlig. Men det er viktig da, å ha kjennskap til det. Det der å erase en exception, det trenger dere ikke tenke på å gjøre heller, men det er i hvert fall det den gjør da. Det å bruke try og accept, det må dere i hvert fall skjønne hva er. Og så kan dere finne ut om det er nyttig av og til, eller om det ikke trengs. Skal vi se. Skal vi lage en dictionary i full fart. Key 1. 11. Key 2, Molde. Og så skal vi ta og lagre den der som json.py. Print my dict er det dumps eller dump? Det merker vi jo fort. Ha med den fnutten på slutten der, sånn. Må det være på en liste? Det var litt irriterende. La oss bare prøve...
Jeg hadde ikke tenkt å slå opp i manualen akkurat nå. Sånn går det når man ikke husker. Ok. Da slår jeg opp i manualen. Det er greit. Det er helt i orden. Skal vi se. Om vi kan finne det sånn enkelt og greit. Skal vi se om vi har den der. Ok. Ok. Greit. Det var litt for magic. Da kan vi kanskje gjøre på my dikt også. Sånn. På den og på den. My list. Dumps. Kanskje... Nei, men... Veldig irriterende. Vi prøver å få til det her da, bare for å vise dere, og så skal vi laste inn og så videre. Så hvorfor får vi ikke det til? JSON dumps. Dumps. Import, og så kaller vi dumps, som tar input whatever. Ja, jeg klarer ikke å se feilene. Klarer dere å se den? Ja, dere må stoppe meg. Nå har jeg gjort det igjen. Jeg har lagt fila mi, har samme navn som modulen. Fader i... Ja, ok. Så den her JSON, den må hete JSON example. Hvis ikke så går det gærent. Og hvor ofte må jeg gjøre det der før jeg lærer meg det? No. Ja, ja. Det blir svett og greier av det her. Sånn. Da må jeg ha med den printen som jeg hadde inne der også. Ja, ja. Det er ikke alltid det går like bra. Dette er vel andre gangen vi har hatt denne morofeilen her. Sånn da. Her ser du at... Jeg får åpne mikrofonen igjen. At det du får lagret når du har en dictionary eller en liste, er en kompakt formatering i JavaScript-notasjon. Og det som er fint med det her er at det er nesten forståelig for vanlige folk, og det ser ut sånn som vi er vant til i Python, og det er effektivt å laste inn. Så det her kan vi skrive rett til fil, og vi kan laste det tilbake fra fil. Og det kan vi gjøre ved den funksjonen som heter dump. Den lar oss laste det ned på en fil, skrive det til en fil, og så har du load som leser det tilbake. Og da skal jeg forresten vise dere noe som jeg burde ha vist dere tidligere. Når dere har importert en modul, og så lurer dere på hva den inneholder. Da kan dere slå opp i dokumentasjonen og lese til øyet blir stort og vått. Men det finnes en veldig hendig liten sak som heter dir, og så navnet av funksjonen. Det den gjør, det er at den lister ut alt som er definert av funksjoner i modulen din.
Og da husker dere at de som begynner med sånn to streker under, det er interne ting, så de skal vi ikke se på. Men de som kommer på slutten her, det er de som faktisk da gjør noe. Og da kan du, da ser du at, å ja, det er faktisk en som heter dump og dumps og dump. Og så kan du si, Jason, dump, for å få vite hjelpen om den. Og da står det her at det er objektet, altså den tekststrengen du skal ha. Og så er den der FP-en, og det er jeg veldig glad for at det står FP, for det står for file pointer. Det er da en fil som dere har åpnet, som dere rett og slett har sagt open på. Så i eksempelet mitt i sted så har det vært en variabel som heter file H. Og så kan dere dumpe det. Ok, hvis dere lurer på hvordan load fungerer, så kan dere slå opp der. Og der ser dere at der er det rett og slett bare filpekeren. Og så får du da bygd opp en struktur ut av det. Og, ja, jeg skal ikke gi meg helt enda. Skal jeg ta sin kvitt? Hvis list er lik. Hvis dere har en variabel og lurer på hvilke funksjoner den støtter, så kan dere bruke dir på den også. Og det synes jeg er fantastisk. For da får du faktisk opp, vi vet jo egentlig at den der, det er en liste, så det er et listeobjekt. Men hvis du har glemt alt om lister, og du sitter der med Python, du sitter der på eksamen da, og har glemt alt, hvordan legger jeg til ting på slutten av en liste, hvordan, hva, hjelp, så kan du rett og slett bruke dir på variabelnavnet ditt, så får du opp alle de funksjonene som er tilgjengelige. Nå ser du at den forsvant ut av skjermen min her, men her har du i hvert fall, du kan poppe og remove og reverse og sort. Alt det får du opp. Og så kan du si help list sort for eksempel. Og nå er det jeg ikke husker om du må ha, vet du, kan du gjøre sånn? Ja, da er det variabelnavnet og så funksjonsnavnet. Så det betyr at dere kan være egentlig ganske blåst på eksamen. Bare dere klarer å skrive litt kode, så vil dere klare å finne ut ved å gjøre det på denne måten her, ved hjelp av dir, til å finne ut hvilke funksjoner som er tilgjengelige, og så kan du få litt hjelp om hver enkelt funksjon, og så videre. Så det var en digresjon. Og nå kjenner jeg at jeg skal gi meg. Jeg skal bare vise dere hvor dere kan kjøre det eksempelet med TK Inter. Eller hvordan man uttaler det. Tinkter. Tinkter, ja. Resten av det her å holde på med JavaScript, det skal dere også prøve selv. Det får dere helt fint til. Det er bare med dump og load. Så det jeg anbefaler å gjøre da, det er bare å prøve å skrive det til fil med dump, og så prøve å laste det med load etterpå. Hvis dere ikke får det til, så ser vi på det i labben. Nei, på fax, Graphical User Interface, der står de forskjellige variantene. TK Inter, som er den som er del av Python, som alltid følger med, og som dere skal prøve etterpå. VX-widget, som jeg har brukt mye før. Og Qt, som var en kjempestor ting og er norsk. Yay! Og så har vi GTK, som er GNOME sitt rammeverk. Og så har vi to stykker som jeg ikke kjenner til. Og så er det OpenGL, som er et sånt rammeverk, generelt rammeverk for å styre grafikk. Så hvis dere går inn på den her, TK og Inter, skal vi se om vi klarer å komme oss Hello World-eksempelet da. Der. Det her tenkte jeg at dere kan ta og prøve nå etterpå, når jeg går og drikker te. Men ideen er veldig enkel, at du har en hoved-app, du ser her nede, en main loop, som hele tiden står og går. Og så står den og lytter på hendelser, og hendelsene de skaper du ved å ha knapper og så videre som er knyttet til et vindu som du får opp. Og
det å lage sånne grafiske programmer, det en ny måte å tenke på. Og derfor så kommer vi ikke til å gjøre det mye i alle fall. Fordi eventdrevne, de reagerer på det brukeren gjør, mens de programmene som vi har skrevet til nå, det riktig nok så tar det input fra brukeren, men så gjør vi masse rart. Mens de her hele tiden, sånne grafiske, jo vant til at du skal reagere på masse forskjellige hendelser som brukeren gjør. Men ta og prøve da, se om det virker, og gi meg en rapport når jeg kommer ned klokken 10:15.